spesielt viktig for personer med funksjonsnedsettelser å holde seg i aktivitet. Det styrker det mentale og motvirker belastningsskadene man er utsatt for ved å sitte i en rullestol. Det finnes 70 millioner mennesker i verden som er avhengig av en rullestol grunnet nedsatt bevegelsesevne. Verdens helseorganisasjon anbefaler opp til 5 timer med moderat fysisk aktivitet per uke. Dessverre er mer enn 50% av de med nedsatt bevegelsesevne inaktive. Dette skyldes blant annet mangel på innovative løsninger, mangel på attraktivt design og mangel på produkter for variert terreng. Det hadde vi i Xero lyst til å gjøre noe med. Hei! Jeg heter Bendik Fohn, er daglig leder i Xero Technologies. Her utvikler vi Spike, et helt nytt hjelpemiddel for personer med nedsatt funksjonsevne for å komme seg ut i trening og aktivitet. Med Spike kan du forflytte deg sømløst fra asfalt til skogsveier, samtidig som du trener hjerte, kjernemuskulatur og koordinasjon. Vi har hatt stort fokus på design for å gi Spike og utøveren en identitet. De siste 4 årene har vi jobbet tett med sluttbrukere og fagmiljøer i Norge for å lage et trygt og funksjonelt produkt. Med Spike ønsker vi å tilby et attraktivt og sporty produkt for å inspirere og tilgjengeliggjøre aktivitet for alle. Xero sammenstiller produktene her i Norge og har inngått partnerskap med gode norske merkevarer som blant annet Swix. Dette for å kunne levere spikes med staver ypperste kvalitet og for å gi Xero bærekraftige innkjøpspriser. Vi har fått på plass pålitelige underleverandører for å kunne utvikle de beste løsningene for våre kunder. Vi har opparbeidet oss en unik kompetanse på 3D-printing som gir oss en stor grad av frihet til å finne løsninger med god funksjonalitet og design. Vi har nå utvidet Spike-porteføljen med ytterligere 2 produkter. Spike sittende for de med en høyere skade, og Spike Snow for de som ønsker å være aktiv i skiløypa. Vi har hatt et stort fokus på moderne markedsføring og branding for å skape en attraktiv merkevare for våre kunder. Vi har ambassadører over hele verden som skal hjelpe oss å bringe Spike til alle. Mitt navn er Ronny. Mitt navn er Mathias. Mitt navn er Josefine, jeg er 24 år, og jeg har vært Spike-ambassadør siden 2020. Jeg bruker Spike ca. 2 til 3 ganger i uka for å holde meg i aktivitet. For meg så er det veldig viktig at det finnes flere muligheter å være aktiv på, også selv om man har funksjonsnedsettelse. Og der synes jeg også Spike er et glimrende alternativ som gjør det lett å komme seg ut. Jeg kan bruke den hvor som helst. Jeg kan bruke den på asfalt, jeg kan bruke den på grus, jeg kan bruke den på gress. Og det er så lett å komme seg ut med den da. My name is Robin Hill. Spike is definitely one of those top items you must have. Xero er et team på 6 ingeniører, forretningsutviklere og ergoterapeuter. Vi har lansert 3 produkter på markedet, og så langt hatt en total salgsinntekt på over 7,5 millioner kroner i Norge. Hei, jeg har da vært investor i Xero i en del år allerede. Mitt første møte med dem ble jeg utrolig imponert over deres måte å tenke på, og tenke annerledes i forhold til det med produkter for dem med funksjonsnedsettelse. De visker ut skillet da mellom de kommersielle produkter og produkter for dem med funksjonsnedsettelse, som jeg tror er absolutt nødvendig. De siste årene har vi jobbet mye med strategi og forretningsutvikling her i Norge, og sett at Spike har fått en utrolig aksept her i hjemmemarkedet. Nå har vi stor pågang fra kunder over hele verden. Vi trenger din hjelp for å kunne skalere og imøtekomme denne etterspørselen. Gå inn på folkeinvest.no og investere i reisen til Spike.